Kommer du til morgen? Og heter en ballad of the Dandylion. Velkommen til release-konsert.
I have to do some of this in English as well, because we once again have a visitor from Boston. All the brothers. With visitors from Ireland and from Germany. It's very flattering, I think. So a little Norsk and some English. Jeg slipper min soloplate I tre deler, fordi en, jeg har veldig mye forskjellig musikk inni meg, og to, fordi jeg har ikke tid til å gjøre på en annen måte. Så dette del to, og den helt annerledes enn del en. Dette sånn typisk musikk som moren min holder seg litt for ørene av, men jeg vet at, at det noe som hun kommer til å ta henne vekk også etter hvert. Denne heter The Passenger. Som jeg sa, så det veldig ulik stil for de tre delene jeg har gitt ut, eller skal gi ut da, totalt. Og litt sånn for at dere skal få valuta på pengene deres, så må jeg spille mer enn seks låter, sant? Ja! Så da må jeg rett og slett ta et par av de som litt rolig også, hvis det greit for dere. Ja! Ja! Så det veldig godt å stå og spille piano, det har alltid syntes vært veldig sånn MacGyver-aktig. Men... You lyst til den? Jeg synes det at vi skal ha en MacGyver-ish på piano. Jeg har tatt med en sånn fin ring som dingler. Det ikke så bra å spille piano. The end of the world, it's the end of the world.
The voices of love ain't enough. If the heads of the kissing are the heads of the world, we're lost when love is getting tough. Ooh, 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 ooh. Do I start a companion to waste the whole world? It's the waste of the world as we know it. Lying confessions on crashing airplanes, because nothing remains after you. That being said, when this whole thing is over, the holy mistake. Det var hyggelig. Da, siden dere så innmari veldig oppdragende, så tar vi en rolig til. Det greit? Ja! Ja! Det altså da fra siste, den siste delen, som kommer ut i morgen, og heter The Ballad of the Dandylion. Your word isn't what I take, and you'll have mine in time, in time. And my word isn't what it takes for us to rise, but meantime, when fear and hope alive, we'll be traveling like airborne back. Oh,
Dandelions. Dette det siste låt fra del 1, og så går vi videre med nye ting. Just to watch me expire. When the laser skin making holes within, I am not really proud of my work. But the hands on and the conscience alive. The monster calls.
fram til Kristian. Ja! Ja! Hei, hei! Ok, nå skal vi, da skal vi gjøre det vi gjorde da. Vi skal gjøre sånn barneskoleting. Skal vi se, det noen bak her, det fint. Mellom opp sånn riktig tre. Hvis vi sier at vi setter en strekk. Ok, mamma og pappa, dere kan stå sammen og gå litt til høyre der. Dere kan synge det samme. Og så setter vi en vindelig cirka der, og så cirka sånn på der. Ok, dere skal synge. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Høyre. Ho, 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 ho. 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 Det sier det. You must be shitting me, I'm getting all your legs
Vi skal få vite en morsom historie. I'm gonna tell you a fun little story. Today is the first time the whole band meets, actually. I'm not even kidding. We had a rehearsal yesterday. That's the only rehearsal we've had. And I think both of you guys, you met upstairs, backstage, like an hour ago. I don't know any guys. So that's how good they are. Espen Dahlsen på bass og vokal. Frid Norheim på vokal. Olso Norheim, gift med Frid på vokal. Johan Husvik på trommer. Bendik Brenne på saxofon. Sindre holder i bass blodstruten munnen. Men nesten eneste grunn til at han fikk være med på plata, men så... Nei... Den yngste og den absolutt sønteste på scenen. Henrik Bøyen på trombone! Han møtte han på første gang i går. Marius Graff på fantastisk gitar. Jeg heter Marianne. Jeg hadde håpet at plata som jeg har jobbet så hardt med skulle vært ferdig trykket til i dag. Det ble en ikke. Så da har jeg fått trykt opp noen sånne kort da, vet du. Så jeg tenkte at vi skulle inngå en avtale. Jeg går opp en tur etter den siste låta vi skal spille nå. Og så henter jeg disse kortene, og så er det en slags IOU-ordning. Så dere kjøper et sånt kort på 50 kroner. Og så kan dere, de som bor i Oslo, kan komme og hente en sånn CD her på Mono når den trykt ferdig. Leverer den som en slags billett. Og så... Hvis dere da ikke går inn her i Oslo, så skriver dere opp navnet deres på en liste, og så sender jeg den til dere selv i posten. Signert, frankert, snakkes ferdig. Og så har jeg med det igjen nå til de som dere ikke har den allerede. Det det dritteste å stå og si sånne ting fra scenen, men det behøves. Gratis for en gang. Tusen hjertelig takk for oss, som vanlig, det går alt for fort, men vi ses i september. Ja, kommer del 3. All right.
Takk skal du ha. Takk skal du ha.